There will be no
told you. Hey, Jimmy. No, Neil, that Rope manners.
Klar for en gammel slager! Manifest of Lies!
the new album. We'll be right back.
Quart, eller? Ja, hadde det ikke vært for åke? Det noen hender, eller? Kaledonien! The Raids! The Odd! The Raids! The Raids!
Er vi trøtte og jævlige? Er vi kjapt og jævlig? Nå må vi drikke litt. Hva helvede! Har du noe kjapt, eller? Ja, vi har lusha! Hallo, Liebherr! Buffet i grisien! Thank you.
steps of purgatory. Quart! We'll be right back.
lov til. Taste of God!